Verp derp, verp derp, verp derp, verpy derp. Du kommer til å gjøre det til en sånn greie. Verpy derp derp, verpy derp. Nei da, greie, nei, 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 nei. Hello guys, verpy derp derp, verpy derp. Creeper Jen, how is you doing, mate? Creep verpy derp verp. Verp derp. All right, hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til Mikna, mitt navn Norvin, og i dag så tilbake på Spangens tirsdag sammen med Helena. Hallo? Hei! Hei, hei! Så jeg har tatt og nikket meg til Verp Derp, så det er supert! Ok, sweet! Herre. Ok, Susanna, kan du noen ruta heller? Kan du noen kyste ruta? Nei, ikke det helt tatt. Nei, ok, ok, Susanna, da følger du etter meg, du. Vent da, Susanna. Ja. Skal, jeg fant, chill. Hvor var du den egentlig? Stakk du av? Nei, jeg har ikke stakk det. Så bra. Ok, whoop. Ikke ta meg, ikke ta meg, ikke ta meg. Hvor skal du? Oi, spring, spring, Elena, spring, Elena, spring. Sverd, spring, spring, spring. Spring. Jesus, ok, vi må ikke det nå, Nei. Vi springer, vi fortsetter. Ok, du springer opp der, ok. Oi! Hun hadde... Jesus. Du, vi ser skikkelig ut som et team nå. Oi, se her, vet du. Oh, damn. Look at this. Verp, derp, en Helena verp. Whoop. Oh. Men vi ser faktisk ganske like ut. Jeg ser faktisk bokstavelig talt ned på det akkurat nå. Nei, nå skjøter jeg det. Nå skjøter jeg rett på det. Ok, sweet. Se ned på meg. Ja, så ned på meg, for du var under bakken. Men vet du, nå er vi jo bare til meg like også. Ja. Det er jo. Det her er gamet, vet du. Dette her er gamet. Nå! Sånn andre forsøk. Jeg vil ta et nytt forsøk, vi gjør det. Ja, det er det. Vi må komme oss i hvert fall litt langt, da. Ja, i hvert fall. Jeg synes liksom... Prøv å holde oss et par minutter innen gamet. Ja. Oi, nå er du helt på det her, ja. Det tror jeg er lurt. Det tror jeg... Ok, veldig da. Ok. Skal vi se da. Du ser rett bak deg nå. Ja. Ok, først måtte du komme seg opp på toppen der, ok? Herre. Helt på toppen, ok? Først måtte du komme seg opp. Helt på toppen? Ja. Altså, helt på toppen. Først måtte du komme seg opp på toppen, ok? Du er med? Ok. Sweet. Ok, men du er klar? Ja. Ok, først måtte du toppen. Sweet. Ok. Og go. Slitt du? Vent, hva er det du gjør nå? Har du sånn... Åh, du har sikkert sånn... Hæ? Du har sikkert gjort det her før, da. Nei, aldri. Never. Skjøt du? Nei, hva? Hva skal opp der for? Hva? Hvor er... Jeg er rett bak deg, da. Nei! Åh, så bra. Ok, skjær. Ok, skjær. Tapp her. Tapp her. Skal vi se. Sånn, der. Skal vi se, det var ingenting her. Det er bare å gå rett ned her. Supert. Skal vi se her nå. Nå får du noe bra armer her også. Det fikk ikke, men du fikk et sverd da, så du kan ta sverdet der. Ja, ok. Yeah. Yeah, geared up. Det var ikke så veldig bedre. Ok, da kan vi bare springe rett ned her. Så skal vi finne noen bedre armer og sånn her. Ja. Du kan sånn hele løypa, du. Nesten. Ja. Skal vi se her nå. Her må vi være. Ok, jeg tar kista. Supert. Nydelig. Ok, skal vi se. Kan ta på den her i stedet for deg. Sånn. Da er jeg bare å gå ut. Nei. Så vi passer på så ikke detten her. Skal vi se her nå. Ja. Du kan dette ned på Relianen som er her da, men... Ja. Litt sånn sketchy. Nei, vet du. Supert. Ok, så da må vi parkere over her også. Å nei, du, det er jeg så dårlig på. Jeg skjønte. Nei, ja! Hva skal det bety? Jeg skjønte. Ja, ok. Nei, klarte du det? Nei, hei, gi deg! Hva er problemet ditt? Nei, ingenting. Nei, men kom igjen nå, jeg synes du er tregg. Kom igjen da. Kjøp på, kjøp på. Du ødelegger alt for meg, altså. Jeg prøver bare å være flink, jeg. Ja, skjer det. Ok, kom igjen. Okay. Vi skal vinne her, ok, Helena? Vi skal vinne.
Ja, det er litt. Skal vinne gamet her nå. Ja, ok. Jeg har trua på å stå, ok? Du har det? Ja, faktisk. Helt utrolig. Jeg tror aldri jeg skulle si det her i hele mitt liv, men jeg, ja, jeg har det. Det var noe jeg skulle unngå å si egentlig under recordingen, men ok, yes, det går fint. Oh, ja, jeg tror det. Jeg tror det. Ok, bare her var det luta. Ok, yes. Det nei, du har sånn tatt alt på veien da, Vegard, så jeg ja. Bare... Ja, jeg har kommet opp hit da. Ja, ok. Hva... Ja, ok. Nei, åh! Nei! Fortsatt nedover! Fortsatt nedover! Du er så forferdelig, altså! Følg meg, følg meg! Vi skal her, vi skal her, vi skal her! Ok, kom her! Nei, kom her, kom her! Vi skal her! Vi skal her! Kom hit, kom hit, kom hit! Det er supert! Det er ute, takk! Bare busa deg! Ja, ja, ja! Det var det som meningen var, kanskje? Vi sier det. Ok, supert. Skal vi se her nå. Dette er sikkert også luta. Ja, det er sikkert det. Åh, det er så vanskelig å få tak i bra lut, ass. Det er så vanskelig. Skal vi se, hvor vil du gå an, egentlig? Jeg tar den her, nei. Ja, men hvor vil du gå an? Jeg kan ingenting, er det ikke du som kan det her? Jo, ja, men spring en rolle. Hvor vil du gå an? Ok, da går vi her. Da går vi her. Ok, yes. Follow the leader. Ok. Ja, helt klart. Helt klart. Skal vi ta den der? Ja, ok. Jeg kan ikke love at jeg klarer det, altså. Nei, vi tar den sammen, så. Vi tar den sammen. 2-1, det er fake. Da tar vi en. Ja, det er bra det. Ja, vi spiller på det. Skal vi se her da. Forhåpentlig han ikke får oppover der. Det får noe til. Ja, da kan ikke jeg love. Han her tror jeg har gjort det før, ser det ut som. Ja, det har ikke jeg. Oi, du tar den, du. Forhåpentligvis, tror du det? Ja, det er bra. Skal vi se nå, klarer du å... Vet du hvordan du går tilbake nå, så går du tilbake på stranda? That's a little bit too late. Nei, men bare... Ok, nei, men bare gå på en lille... Ok, yes. Ok, nei, da er det too late, ja. Ja, det er det. Du kommer. Then it's too late. Skal vi se om han får et skikkelig boost på den her nå. Håper det. Jeg tror han ikke har noe sverd og sånn, altså. Jeg tror det. Jeg tror han ikke har noe sverd. Du tror ikke det? Men, nei, kanskje ikke. Det er en grunn for at han har en øks, da. Ja. Ja. Ah. Det er vann rett ved siden av deg. Ja. Nei, nå. Tar du den? Tar du den? Jeg har 2 hjerte igjen. I don't know. Nei! Skal vi se. Vi må få til å ta den nå. Nei, jeg er så døva! Hvordan... Nei! Nei! Åh, så dårlig, altså. Dårlig, altså. Sykt og dårlig. Åh. Han står med en fiskestang. Ja, han fikk min, tror jeg. Åh, det var dårlig spilt av meg, altså. Det var dårlig spilt av meg. Åh. Åh, skulle ikke den være der. Du etterhånd meg alene? Ja. Altså, jeg hadde skikkelig tro på at du skulle vinne her, men... Han bare hopper og går, han der. Åh. Jeg skjønner ikke hvordan du klarer det der. Ok, oi, nå. Nå får du utfordring her. Nå tror jeg du får utfordring. Jeg, ja. Er du ja. Gæren? Nå oi, tror nei. Jeg du kan si goodbye. Ja. Ja, ah, ja. Var nesten. Ok, da vi tar en nytt game. Vi tar en nytt game. Ok, jeg skal se noe annet. Follow Malako. Ok, vi er tilbake. Chill. Yeah. Vi har et mål om å komme til dette match akkurat i gamet her. Vet du det? Ja. Supert. Ok. I'm so nervous. Åh, sverd. Spring. Åh, shit. Ok, så skjønner du. Jeg har ikke, egentlig ikke sånn skikkelig bra rute egentlig på hvorfor skal du dra. Jeg har bare sånn for så vidt bra rute. Bare sånn vet litt. Ja, bare vet liksom at her skal vi dra. Ja, åh! Jeg tok nesten da, men ok, ok, vent da, vi bare skyter han, vi bare springer, ok. Ja, ja vi ja. Gjør det. Nettopp. Skal vi se her nå, Det beste jeg har å slå meg er et brød, så jeg tror... Skal vi se da, kanskje vi skal komme oss som bor på det skipet der, velta. Vi prøver. Åh, selv til deg faktisk, vær så god. Take this. Åh, takk. Åh, vær så god. Oi, der er det en fyr. Hvordan kommer han seg dit? Ja, shit, nå er det.
Skal vi se her nå, vi finner litt denne børkista. Hvor vi finner det, det vet ikke jeg. Nei, du, det er et godt spørsmål. Skal vi se. Nei, jeg har ingen annonser. Nei, jeg har ikke spilt på den mappen her før. Der. Var ikke det? Jeg er sikkert lurt av det. Nei. Jeg tror jeg finner en ham. Jeg har en TNT. Nei? Du, her er det en fyr. Ok, han... Hvor er du, Anna? Bra, han. Hvor er du, Anna? Jeg tror han kommer ganske nærme deg, faktisk. Men hvor er du, Anna? Jeg er på vei. Tok du han? Jeg vet ikke hvor du er en gang. Jeg er på å gå bare rundt. Her. Hallo, kompis. Han hadde masse, da. Ja. Fikk du buksene? Nei, det er Lina. Herlig. Nei, Supert! Ja. Woo! Aksjebonus! Woohoo! Woo! Wow, turn up! Ok. Turn up. Da, altså jeg vil si at det her er fremgang. Ja, vi har jo kommet oss langt nå, har ikke vi da? Jo, jeg synes vi måtte komme oss ganske langt da. Sånn helt her liksom. Sånn i forhold til de andre gangene? Ja. Ja, jeg vil si det. Hei. Hei. Don't drop the dun dun dun. Ok, så da, det er noe inn her, så på båten her så må det være noe. Det må være noe her. Vi må bare komme oss inn. Jeg finner ikke veien. Her var det en gullerot, og ok, chill. Sånn. Du har ikke vete, du? Ja, har du vete? Ja. Ja, vet du det? Dritdårlig. Det var tragisk. Ja, du som generelt er ganske tragisk da. Ok, ja vel, vi er der i dag. Noen er veldig dårlig humør, hører jeg. Først av, jeg trenger litt armor her også. Du har liksom det beste armor her. Ja. Jeg har liksom bare støvlet. Ok, nei, men det er jo fint. Men det lå jo en... Ja, du tok kanskje ikke den, du. Jeg trodde du hadde lurt av den. Nei, kanskje jeg ga den til deg, kanskje. Det var jo dumt da. Ja, det lå en chestplate der inne. Ja, du gjorde det. Jeg husker at du gjorde det. Søver nå. Jeg gjorde det. Ja. Sånn går det. Men vi skal finne chestplate, tror jeg. Ja, du bare hever av de her, eller? Ja, tok alt sammen. Ja. Det er han her. Han her må jeg da ha. Kom igjen da. For å slå deg, du står sånn helt veien. Jeg tok igjen. Wow, det var ganske imponerende. Takk. Jeg fikk en sopp og to pinner. Hun er hun, da. Nei. Ok, vi ser nå. Sånn tenker jeg at jeg har mat, jeg har wheat. Ok, tenker jeg. Ok, sånn. Yes, da stikker vi. Da stikker vi går det. Ja. Supert. Men nå har jeg litt armor, da, så det er supert. Da har vi ikke noen piler på deg. Nei, det har jeg ikke. Nope. Ok, nei, men vet du, jeg har faktisk trua på at vi kan komme til dette med å se nå. Ja, nå ja. Ja, nå ja. Du, det her gikk jo ganske greit, faktisk. Ja, det gjorde det. Helt fantastisk. Overraskende. ja, det er det. Nei, men jeg synes det er bra. Jeg synes det er dritkult. Jeg fant pila også, når jeg snakker om det alltid sånn. Når jeg snakker om ting, så får jeg det, liksom. Ja, fordi du har så flaks. Du spiller på å si ja, du gjør det. Ja. Skal vi se her nå, vi må kanskje... Jeg vet ikke om hva du har lyst til, har du lyst til å fighte folk, eller har du lyst til å... Jeg vet ikke, altså, følger vi det hele tatt noen rute nå, eller bare løper vi? Vi bare løper, rett og slett, så bare sjekker jeg lutere ting og sånn. Rett og slett, vi er jo ikke så stort. En gris. Kanskje vi finner noe bedre, og håper på det, men... Nei, det ser litt sånn negativt ut. Det ser ut som det finnes veldig mye mer. Nei, jeg tror ikke vi kommer til å... Skal vi se, kanskje vi kan finne en leggings og sånn, for det mangler vi, hva? Det mangler vi, hva? Ja, det... Ja. Skal vi se. Oi, hva var din her, tror du? Oi, her, se her. Oi, jeg har fått bedre chestplate, det var supert. Oi, se på deg, ja. Wow. Det er med stylish. Ja. Damn. Det er en ekte fashion, det der. Det er jo sånn skikkelig 2016-fashion, eller? Ja. Har du gjerne. Skal vi se her nå, ok? Det er ingen bak oss. Ingen der. Supert.
Da tror jeg egentlig vi er klar for kamp, jeg. Tror ikke du det? Jeg vet ikke. Når er jeg i det hele tatt klar for kamp? Nei, jeg tror vi er klar for kamp, Helena. Jeg tror vi er klar for lamp. Der skjer, du kan tappe meg. Vær så god. Åh, takk. Ekte skinn. Nei, jeg skal ikke ha, men du skal ha. Sånn. Sånn, ja. Der, ja. Nice. Yes. Chill. Oh, gosh. Det der er fab. Det der er 2016 fab. Ja, det vil jeg si. Fant du noe? Nei. Eller jeg fant en sopp. Så ja, her er noe, her er en person. Oh, Jasmine. Får vi se om han eller hun har lyst til å fighte? Nå skjønner den bak der også, Melina. Oi, oi, oi. Bare spring. Ja, yeah, that's what I'm doing. Er han fyren fortsatt? Litt usikker. Oh, shit. Ja. Hun dreper esel. Åh, oh, shit, jeg taler han. Åh, oh, damn. Nei! Jeg kan ikke da. Nei, ikke gjør det. Åh. Oh. Hvor er du hen? Ja, nå... Hvem er den passen? Kan man vel si? Hæ? Vet du hvor midten er han? Ja. Hvis du klarer å komme dit? Ja. Supert. Det skal jeg gjøre, men løp ikke hun jenta dit da? Jo, det gjorde hun. Og jeg tror hun er ganske ute etter meg, altså. Det tror jeg ikke er en god... Åh, spring her! Nei, ikke det, du kom! Nei! Nei! Åh, nei! Åh, nei! Vi skal komme til dette matchen igjen da! Nei! Åh, det var nesten da. Nå er det etter meg, vet du, så... Ja, nå er begge to etter deg, altså. Ja. Mm. Men er de... Nei, de teamer ikke. Jo, de gjør det. Gjør de det? Ja, de gjør det. Hvis ikke, så har han enda tatt han andre i stedet for deg. For han var jo nærmest. Ja. Ja. Ja, du er egentlig ganske screwed da, men det er jo bare løpet. Ja, det er jeg egentlig ganske screwed. Ja, det ser ut som de stopper på midten. Nei. Nei, det gjør den ikke. Jeg forlater. Ok, bare ta det. Skal vi se her nå. Jeg vet ikke, jeg har egentlig ikke noen plan på hvordan jeg skal gjøre det her, egentlig. Mens jeg kan jo egentlig bare fight, men jeg føler ikke at den taktikken funker så veldig bra nå. Ikke helt. Jeg tror egentlig at du bare kan løpe. For at han har diamond side, altså. Han har det, ja. Ja. Det var sånn dårligst idé å gå opp der, da. Ja. Nei, så død jeg på den der, jeg død på den her, nei! Herregud. Ja, det var bra plan nesten da. Jeg kunne jo smekke dem ut liksom. Men det var nesten. Nesten. Ja, jeg synes vi kom oss langt da. Ja, det ble jo nesten. Nei, men tusen takk for å se på videoen. Dere får huske å sjenge en like. Dere får huske å sjekke ut Helena. Dere får godt gjøre det. Svangensproffen. Så får dere ta oss og kommentere. Så får dere abonner. Så får dere ha en riktig god dag videre. Snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.